bygge mina morgenbøn. Så bygge for at den tar som har åkna seg en føreskrengen James. Hvordan skal jeg bygge? Jo, jeg bygge at Herre må hjelpe dem at skilja året, ja, og åkna seg det. Og fæta det, så som det stender om samanen, han som fætar, ja, han blir avvøkst. Men så det østen til, må de elska ditt år, og må de lesa det. Så hugser jeg vil si, hjertet i ordan. Hvis du elskar Guds år, så det at du elskar Gud, du vil kjenne hans år, og ja da. Hvis du elskar det, så vil du lese det. Og hvis du elskar det, og leser det, så skal du nok fra doa det. Det er at du ikke doa det, eller til at du har tro til å lese det, til at du har ikke lyset det. Og du har ikke lyset det til du elsker det ikke. Så det er et hjerteproblem. Få nå ta på plass, og kom i gang. Jesus sikker til tess. Amen.